Yes. Det aller første som skjedde var jo at du tok kontakt med meg. Ja, det stemmer. Jeg hørte på en podcast hvor du ble intervjuet, og nesten med en gang så kjente jeg, oi, dette var interessant. Og da jeg hadde hørt på cirka halve podcasten, så skrev jeg en melding til deg mens jeg lyttet. Oi. Så jeg fant deg på Facebook og skrev til deg mens jeg lyttet, og så fikk jeg jo svar nesten med en gang. Så da hadde jeg ikke engang hørt den episoden ferdig før jeg var I kontakt med deg. Så det var en veldig sånn sterk, intuitiv deg må jeg snakke med. Mm. Og det gjorde jeg jo rett I. Mm. Mm. Så det var sånn jeg fant deg, faktisk. Mm. Mm. Ja. Og hva var det I den der podcast som trykket det? Det var nok det at du snakket om det underbevisste, fordi jeg har alltid søkt det underbevisste, alltid vært nysgjerrig på det og alltid hatt en interesse for det, og så begynte du å snakke om traumer I det underbevisste. Og nå husker jeg ikke nøyaktig hvilke ord du brukte, så ikke ta meg på det, men jeg ble veldig tatt eller grepet av det du sa om det underbevisste, og jeg husker du snakket en del om dette med fødsel, at allerede der kan traumene oppstå. Så jeg var jo veldig nysgjerrig på det med fødsel, og det var jo også det vi avtalte jo en time veldig fort. Og da var jo intensjonen å gå tilbake til fødsel, og det gjorde vi jo. Så det var nok der jeg kjente på en slags dragning mot at oi, det ligger så langt tilbake, og jeg har ikke noen mulighet for å huske det med hjernen, men det ligger jo I kroppen og på en eller annen måte I meg allikevel, da, disse tidlige traumene. Mm. Og jeg kan jo fortsette. Og vi gjorde jo det, vi gikk jo inn I fødsel, og jeg var ganske overrasket over hvor mye som kom opp. For det var jo ting som jeg ikke har mulighet til å huske, men du guidet meg liksom til å se ting, og få opp ting, og få frem ting fra fødselen som jeg aldri hadde klart selv eller tenkt på selv. Så det var en veldig... Det var en veldig spennende time vi hadde, veldig emosjonell. Jeg gråt veldig mye, husker jeg. Og jeg fikk en sånn klarhet I ting som kanskje jeg har båret med meg hele livet. Som startet allerede der. Mm. Du har jo det var veldig spennende. Du har jo jobbet mye med sånne ting tidligere. Ja, jeg har det. Så jeg har jo en forutinntatthet kanskje I forhold til hva det vil si å jobbe med det underbevisste. Mm. Jeg kunne jo en del, jeg hadde jobbet på den måten før, men ikke sammen med deg da. Mm. Og ikke, altså jeg har hatt en opplevelse med fødsel før, men ikke på den måten som du gjorde. For du tok det, du fikk på en måte presentert, eller du fikk frem noen perspektiver, det kanskje mer riktig å si. Som var veldig nye for meg, og som var veldig helende for meg å få frem. Det var veldig godt å oppleve det på den måten du hjalp meg til å oppleve det på. Da. Og du har også vært inne I å jobbe med tidligere liv. Mm. Ganske massivt. Ja, jeg har det. Jeg har jo selv fra veldig, veldig tidlig alder hatt minner fra tidligere liv med meg, og så har jeg jo gått inn I dette på ulike måter opp gjennom livet, så jeg har jo veldig mye minner fra tidligere liv, og derfor det har vært veldig lett for meg å få tilgang til de minnene, og det kan jo også hende at det derfor det var så, har vært så riktig å jobbe med deg, fordi at vi har jobbet på det ubevisste, på det sjelelige, på det... Jeg vet ikke, hjelp meg med å finne ord. Men altså ikke på et her og nå nivå, ikke bare samtale. For det har jeg også gjort veldig mye, og kjenner at det fint å snakke om det som vondt. Men det ikke, det fjerner ikke roten til problemet.
Och det føler jag ofta det gör när vi jobbar på det ubevisste plan, när vi jobbar med tidigare liv eller tidigare I detta livet, hvor det har skjedd ting som man inte husker eller som man inte har klart att bearbeta, så føler jag att man får tak I roten på en helt annan måte, och då sker ju också förlösningen. Ja, så det är som om att du egentligen har haft tak I de riktiga tingene I mycket det du har gjort, men att det här mangler en systematik. Det har manglet väldigt systematik. Och jag tänkte lite på, du spurte mig på ett tidspunkt om varför det har varit så annorlunda att jobba med din metode. Och det som och också skillnaden på första gången vi jobbat samman och senare, för det jag upplevde första gången och det jag upplevt tidigare, det är att jag tar lite styringen och att jag får lov till att bevega mig dit jag själv vill. Och det som väldigt ofta har skett då, det är ju att det är ont att ta tag I det vonda, så då har jag fort gått ut och in I kanske andra situationer som var mer behagliga att jobba med. Men I den metoden du har brukt så känner jag att du har haft väldigt struktur, du har hållit mig väldigt fast och du har stoppat mig med en gång jag har villet sticka då I gåsögonen. För jag vill gärna sticka när det blir för ont. Och där syns jag du har jeg har nesten lyst til å si streng, men du har jo ikke vært streng I en negativ forstand, men liksom holdt meg fast I en ramme som har gjort at jeg virkelig har klart å gå inn I det som har vært veldig vondt. Og det har vært, det har jo ikke vært lett å gjøre dette her. Det har vært litt smertefullt. men det har også vært forløsende på så mange måter. Så den metoden, den det är nog den som har gjort detta väldigt annorlunda så det är nog också den som har gjort att jag har tagit skritt framöver. Jag har inte bara seglat runt I min egen nu har jag lust att sticka ditt eller ditt. Visst du känner vad jag menar. Ja. Så det Så den första gången så var det lite upplevelsen av att att du fick lov att du kunne styre ting som du pleide å gjøre? Nei, ikke 100%, fordi at vi hadde jo et mål med teamen, men den var mer åpen enn når vi har jobbet strukturert med et mål fremadrettet. Så jeg opplevde at du hadde veldig kontroll, eller kontroll også feil ord. Altså du hadde en ramme rundt teamen, men jeg... den blev I hvert fall mer følelsesladet än det vi har gjort senare. Vi hade kanske också mer tid till att dyka in I akkurat en ting. Så jag vet jag upplever att den ene timen var annorlunda än sån vi har jobbat vidare framöver. Och jag har inte lust att si något negativt om den för den gjorde väldigt mycket för mig. Den var otroligt viktig den timen. Men den var likväl annerledes på et eller annet plan uten at jeg helt har klart å få tak I hva det men jeg tror kanskje at den var litt mer åpen, fordi vi hadde ikke en langtidsplan. Det var bare en enkel time. Riktig. Det I hvert fall det jeg har sittet og reflektert meg litt frem til, at det var det som var forskjellen, for det var forskjell. Ja. Og så har vi jo jobbet veldig intenst over lang tid nå, og da har jo målet også ligget mye lenger frem. Så da har det kanskje vært mer fritt fra gang til gang, men når vi har gått inn, så har du du så flink til å liksom spotte når jeg seiler ut og vil en annen vei, og så får du stoppet meg med en gang, og det har vært veldig, veldig verdifullt. Så du har liksom holdt meg fast til her veien, vi skal ikke ta alle mulige sideveier som jeg gjerne vil da. Ja. Så den metoden har vært viktig. Det är den strukturering som gör att ting virker. För det är inte någon hemlighet, det är inte någon patent på vad det är som löser upp gamla ting. Den kärliga uppmärksamhet, den har alla. Men det att ha rätt den mot det som tränger den uppmärksamheten, det är det som är nyckeln här. Men det är också det som är vanskligt och jag har ju haft perioder där jag har känt nog klarar jag inte mer för det har varit så tufft att gå in I
de tingene som trenger den kjærlige oppmerksomheten og det kjærlige nærværet. Det jo... Det vel kanskje derfor vi ikke får ryddet opp også, fordi det gjør så vondt å gå inn I det, at vi vegrer oss. Og det har jo vært episoder hvor jeg har sagt nå holder det. Nå, ikke nå holder det, det, jeg vet ikke om jeg har brukt det ordet, men at det har blitt, jeg trenger I hvert fall pause, eller jeg trenger, ja. Har det vært farlig noen gang? Nei, ikke, I hvert fall ikke fysisk, men det har vært noen ganger, har det vært farlig, nei, smertefullt, ja, farlig, nei. Har det vært skummelt? Ja, det har det. Fordi det, du kommer jo inn, når vi jobber sånn som vi har jobbet, så kommer man jo inn på det dypeste. Og når roten sitter ordentlig godt fast, så det er jo skummelt. Og man finner jo også, når vi lever sånn som vi gjør, ikke sant, så finner man jo også en trygghet I å leve I smerten. Man blir vant til smerten, og det skummelt å skulle fjerne smerten. For hva da? Hva kommer da? Da kan til og med noe som man vet godt virker skummelt. Så på den måten så har det jo vært skummelt, fordi plutselig så skal jeg fjerne noe som jeg har vent meg til å leve med. Og det jo litt sånn, når man har, som eksempel da, hvis man har blitt utsatt for overgrep I barndommen, så finner man, mange kan da plutselig finne på å finne en overgriper til ektemann, fordi man så vant til det. Nå ikke det tilfelle for meg, men man vant til den måten å leve på, at man søker det samme, for det en slags trygghet I det. Og det å skulle fjerne det, og det jo litt det vi har jobbet med, ikke sant? Fjerne roten til det som skaper problemer videre I livet, det tøft arbeid. Det har ikke vært lett. Så det er ikke sånn at du synes det har vært farlig noen punkter, at oi, dette skulle vi ikke gjort? Eller vi kom jo... Tilbake? Ja, altså vi hadde jo en time hvor jeg kom inn I noe som jeg opplevde tidligere I liv, som var som jeg opplevde som farlig, men altså den fysiske kroppen min jo ikke I fare. Men da husker jeg at jeg sa ta meg ut. For det ble... Jeg husker faktisk ikke nå, for det, men at jeg følte at jeg var fanget. Og jeg opplevde vel rett meg hvis jeg tar feil men at det var noe ikke menneskelig som hadde fanget meg litt sånn ja nei, jeg får ikke tak I det var veldig skremmende det bildet jeg fikk opp og da husker jeg at jeg sa dette må jeg ut av og hvor du guidet meg ut ja, ikke sant For det som også skjedde var jo at jeg ble, det bildet var så skremmende, og så ble jeg sittende litt fast I bildet. Og det var jo også derfor jeg sa, ta meg ut. Og det gjorde du jo med en gang, du fikk meg ut. Men jeg satt, altså, det litt som når du ser en skummel film, så tar du med deg bildene videre gjennom dagen, og kanskje til og med gjennom natten. Og det var litt den jeg følte, nå sitter jeg fast med det bildet. Og da på ja, et halvt minutt eller noe sånt, så tok jo du meg ut. Kanskje det var kortere enn det også men det var du som hjalp meg med å komme ut av bildet og har du noe mer av det? Nei, og det jo litt derfor jeg heller ikke husker helt nøyaktig hva det var jeg så fordi det feider litt ut det veldig sterkt når man sitter I det men fordi man jobber med det underbevisste så det jo som en sterk drøm kanskje, altså det, man jobber jo på et annet nivå, så bildene har jo ikke forfulgt meg, det skremmende, det ubehagelige har jo ikke et sekund, ikke engang den dagen. Jeg var sliten etter den timen, og jeg husker jeg ble sittende I sofaen og kjenne at åh, nå må jeg bare lande, men jeg vet ikke hvor lang tid det gikk, men så fortsatte jo dagen og bortover det. Så det blir som en drøm som feider litt bort, I motsetning til hvis man virkelig ser noe ekkelt på TV. Sånne bilder kan jo sette seg I veldig, veldig lang tid. Ja, og det jo viktig for meg at disse bilder ikke egentlig noe som vi tilstreber. Nei. Men at, ikke minst fordi at du så åpen, intuitiv, så
har du lett for å åpne for alle disse bilder. Mm. Og da kom det litt en overdose der. Ja. Ja. Men kanskje også greit i ettertid, så tenker jeg at det var vel en mening med at det kom. Så jeg ser ikke på det som negativt i det hele tatt. Jeg tenker at det var en del av prosessen. Mm. Og kanskje var det en rot som måtte røskes litt opp i. Mm. Ja. Og vi har jo hatt mange timer hvor det har kommet opp bilder fra forskjellige... Mm. Og det kan jo, det jo ikke sikkert det tidligere liv, men bare et slags minnebilde som jeg får opp som representerer det jeg har opplevd eller kjent på. Og det er kanskje ikke så viktig hva det er heller, men det har hjulpet meg med å gå inn, og det har hjulpet meg med å få tak i hvor problemet egentlig sitter. Så jeg opplever jo at det har vært veldig verdifullt at jeg ser det så tydelig da. Mm. Og når du hadde hatt den første timen, så ble det en lengre pause. Ja, den, Ja, hva var det som var grunnen til det? Nei, jeg hadde jo en, det var rett før sommeren 2022, at jeg fikk, eller i mai tror jeg det var. Var det, jeg husker at det var mye å fordøye. Jeg husker at jeg kjente at, oi, dette må jeg gjøre igjen. Mm. Men jeg måtte fordøye det vi hadde gjort. Mm. Og så kom sommerferien, og da forsvant jo tiden med barn og ferie og alt dette. Og så kom høsten, og veldig tidlig på høsten, så fikk jeg beskjed om at jeg hadde et tilbakefall fra kreft, for jeg har jo hatt kreft. Og da burde jeg jo kanskje i hvert fall tatt kontakt med deg, men da gikk jeg inn i en sorgprosess, og det skjedde veldig mye rundt det. Så viste det seg jo etter noen måneder at det faktisk ikke var kreft. Men jeg gikk inn i en depresjon da jeg fikk kreft første gang, og den ble nok kanskje litt aktivert av at jeg fikk beskjed om tilbakefall. Og jeg var veldig sånn desperat i søken etter hjelp. Og lette med lys og lykte alle mulige steder, og så ringte du. Nei. Det var vel en venn som begynte å snakke om deg, sånn var det. Og så var det vi fikk kontakt igjen. Og det var julen 2022 at vi fikk kontakt igjen, og da begynte vi jo på dette intensive forløpet som vi har hatt siden julen da. Mm. Men grunnen til at jeg, altså da jeg tok kontakt med deg første gang, så fant jeg deg bare på Facebook. Og det var først ut i januar 2023 at jeg fant hjemmesiden din, og boken din, og kursene dine. Og ja, så hele veien så visste jeg ikke engang at du hadde en hjemmeside. Og det var jo rett og slett fordi jeg fant deg på Facebook og bare hadde kontakt på Messenger med deg. Så det var jo litt tullete, men det tok litt tid før jeg skjønte at her ligger det veldig mye. Du har nok litt opptatt med deg selv, tenker jeg. Ja, det var det. Det er det ingen tvil om. Begripevis. Mm. Ja da. Ja da. Men jeg fikk jo boken din etter hvert, og har lest den, og den er... helt fantastisk. Den er så enkel. Den er jo på engelsk, men den er veldig enkel å lese allikevel. Og jeg synes den viser veldig tydelig hva et traume er, hvordan man griper traumer i den verden vi lever i, og hvordan man kan ta tak i traumer. Og jeg synes jo din metode er helt unik. Jeg opplever jo at jeg har fått enorm hjelp av deg. Mm. Men at det er noe du må gjøre selv i dette her. Det er ikke bare å legge seg på benken og så blir det gjort. Hadde det vært så enkelt, så var det vel ingen som var traumatiserte lenger. Jeg tror det handler litt om mot også. Fordi det er skikkelig vondt å jobbe med dette her. Og vi hadde helt i starten, da vi begynte å jobbe mer intensivt,
Og det kanskje greit å si da, at vi har jo hatt et forløp på 3 måneder, hvor vi har jobbet cirka 2 ganger I uken. Og jeg husker helt I starten, så avlyste jeg et par ganger, og jeg kjente på en sånn, dette klarer jeg ikke, dette blir for tøft. Jeg var så sliten, jeg var jo ganske redusert også, men jeg kjente at dette blir rett og slett for tøft for meg. Og da måtte du være litt streng og si, nå må du ta et valg. Enten gjør vi det, eller så gjør vi det ikke. Og da måtte jeg ta meg sammen da, og si, jo, dette en mulighet. Dette nå eller aldri. Det var litt sånn jeg kjente det. Og så måtte jeg ta meg sammen da, og så ble det jo lettere å gjennomføre etter hvert. Men I starten, da vi begynte, så kjente jeg at dette var litt tøffere enn jeg hadde sett for meg. For det gjorde ikke fordi at du var tøff, eller fordi metoden var tøff, men fordi jeg kjente at her får vi tak I ting som vanskelig å jobbe med, det vondt å jobbe med. Og så må man konfrontere seg selv med ting man kanskje har levd med. Altså jeg var jo også I en litt sånn selvmedlidende, eller på et selvmedlidende sted, liksom. Det var litt synd på meg. Og skulle jeg likevel jobbe på den måten vi gjorde, det var, nei, stakkars meg, jeg trengte jo egentlig bare trøst, en hånd å holde I. Og så det jo ikke det du gjør, for det hjelper jo ikke. Og så du veldig støttende og omsorgsfull I det du gjør, men det jo ikke omsorgen fra deg som hjelper mine traumer med å bli helbredet. Det jo min egen innsats som helbreder traumene. Ja. Så det var tøft. Ja, så dette, hva mener du, dette noe alle gjør? Det noe alle kan gjøre. Det alle helt, kan gjøre. Ja, det vil jeg, så skråstikker vil jeg være, men det ikke dermed sagt at det noe alle vil gjøre, eller noe alle på et sted hvor man klarer å ta tak I det. Mm. Men når man velger å ta tak I det, så tror jeg alle kan. Men man jo I prosess avhengig av hva man står I og hvor man og det ikke gitt at kanskje man ikke klar her og nå, men så man kanskje klar om et halvt år. Men man må jo være klar til å faktisk gjøre det. Og jeg vet ikke om jeg var klar, det var sikkert derfor jeg begynte å avlyse og kjente på, nei. Men jeg ble jo klar etter hvert. Da jeg tok et valg, for du ga meg jo et valg. Enten eller. Og da jeg fikk det valget så kjente jeg at ok, greit, nå og siden tror jeg vi har gjennomført ganske systematisk så ja, alle kan men man må jo være klar det må være konklusjonen ja, og hvordan merker man at man klar? Godt spørsmål det handler kanskje mye om å ta det valget som jeg tok da at nå skal jeg faktisk. Nå det ikke noe unnskyldning eller å, jeg har en dårlig dag, så da vil jeg ikke. Det også noe med de rammene du satte, ikke sant? At her skjer det, sånn fungerer det. Skal du eller skal du ikke? Og de rammene hjelper jo veldig. Jeg har veldig lett for å flyte ut og bli fly den ene veien, den andre veien og den tredje veien, og det at du var så tydelig på hvordan dette fungerer, det hjalp meg veldig. Og så vi jo forskjellige som mennesker, så det jo ikke sikkert at det vil være, ha samme effekt på alle, men for meg var det veldig, veldig godt å kjenne at at du satte rammer, at det var en struktur I det, at ikke jeg fikk lov til å det var ikke jeg det høres så feil ut det var ikke jeg som bestemte det var jeg som gjorde jobben men det var du som holdt tøylene og det var kanskje det som reddet som gjorde at jeg kom meg igjennom da Nå tror jeg vevet meg ut på noe annet enn det du spurte om men om man klar ja hvordan vet man det Kanskje man ikke vet det før man begynner. Men det I hvert fall verdt et forsøk. Hva det som din innsats I dette? Min innsats? Ja. Hva det som du på en måte må yte for at det blir noe?
Jeg må jo være villig til å gå inn da. Jeg må være villig til å kjenne etter hvor smerten sitter. Fordi du kan guide så mye du bare vil, men hvis ikke jeg følger den guidingen, hvis ikke jeg følger det du anbefaler meg, så vil jeg jo heller ikke nå inn. Så jeg, min innsats må jo være å være åpen, og være, selvfølgelig komme til timene og være der og stille opp, men å være lydhør for at dette har du gjort før, og at du har såpass innsikt at du ser, jeg opplever jo mange ganger at du har sett før meg hvor skoen trykker. Og det å stole på deg og gi meg hen til deg, gi litt av meg selv til deg og si ok, jeg er villig, hjelp meg. Så det blir jo et, man må jo ha et tillitsforhold, og jeg har kjent på en veldig tillit til deg, og jeg synes jo du har ivaretatt meg på en helt utrolig fin måte, så jeg har jo aldri følt at jeg har, at det har vært skummelt å gi meg hen til deg. Og det vil jeg også takke deg for, for det kan være skummelt å åpne seg så sterkt opp som det jeg har gjort. Men du har liksom ivaretatt meg og holdt meg hele veien. Så nå vever jeg meg litt bort igjen, men min innsats er jo kanskje det da, å tillate at å gi meg hen og gi slipp på kontrollen litt. Og være åpen for at hvis jeg virkelig skal gå i dybden, så må jeg stole på at du vet hva du gjør. Fordi ellers så vil jeg sitte og holde igjen. Og da kommer jeg kanskje ikke dit jeg vil da. Eller bør. For å få ordentlig tak i det. Og da er det jo også interessant at de som vi som mennesker er redde for å si, alt det som er alt for personlig, at det i de aller, aller fleste tilfeller overhovedet ikke trengs å nevnes. Og det har kommet litt bak på meg, at vi har snakket så lite som vi har gjort. At det har jo ikke vært mye samtale egentlig. Vi har jo snakket om det vi har gjort, men samtaleterapien, den foregår et annet sted, og det har jeg også kjent veldig på, at tidligere, hvis jeg har gått i samtaleterapi, så sitter jeg og griner og griner og griner, jeg deler jo alt, og er utslitt når jeg kommer ut av timen, og hele resten av dagen er jo ødelagt, for da har jeg null energi igjen. Og når vi har jobbet, så har vi gått mye, mye dypere, men, ja, nå gråter jeg veldig lett, altså jeg har felt mange tårer, men mange ganger har jeg ikke felt en eneste tåre, og likevel føler at jeg har flyttet meg så mye lenger enn hvis vi bare hadde sittet og snakket om det som var vondt. Og du vet jo, altså det er jo ikke sånn at vi ikke har snakket, for vi har jo snakket om hva som er problemet, vi har, du vet om alle problemene jeg har stått i, og hva traumene består i, men vi trenger ikke å sitte og bore i det som har skjedd. Det vi... Og det er det som har vært så fantastisk også, at jeg har ikke vært sliten etterpå. Den ene gangen hvor jeg fikk dette bildet som var veldig tøft å stå i, da var jeg nok litt sliten, men fungerte helt fint resten av dagen. Jeg trengte vel en halvtime-time til bare å lande litt. Og selv om jeg er mindre sliten, jeg gråter mindre, jeg forteller mindre, så har jeg følt at jeg har flyttet meg 10 ganger så langt på en time med deg enn som enn med vanlig samtaleterapi. Så det er ganske interessant. Og det, fordi det er jo en viktig ting at det som underbevisstheten opplever har veldig lite å gjøre med hva som faktisk skjer. Sånn at, la oss si, et fysisk overgrep, underbevisstheten, skiller ikke mellom et reelt fysisk overgrep og opplevelsen av et overgrep. Og det vil si at likegyldig hva som fysisk har skjedd, så forholder vi oss til det som ligger i underbevisstheten. Og det vil si at man trenger ikke å gå inn i masse pinlige detaljer.
eller skumle ting, eller ting som man opplever, dette veldig personlig, fordi at på det underbevisste plan, så dette ikke særlig personlige ting. Det opplevelse av at man møter veggen i forskjellige varianter, og alle de fysiske tingene hører ikke egentlig med til bildet, annet enn for den som knytter det, disse følelsene an til det bildet som man husker eller ikke husker. Og det jo derfor det har vært så mye mindre krevende eller mindre tappende å gå til deg, da, fordi at vi har ikke trengt å gå inn i alle detaljene. Og så har vi likevel jobbet med detaljene uten å... Ja. Og det ganske unikt. Det, dermed så blir det ikke masse sånn at man må blottstille seg. Det ikke det behovet. Og det vil jeg også si i forhold til i forhold til at du mann og jeg kvinne, så kan det også være en sånn barriere, ikke sant? Jeg vil gå til en kvinnelig terapeut fordi at da det lettere å åpne seg, eller motsatt, hvis jeg var mann, så ville jeg kanskje helst gå til en kvinnelig terapeut. Men fordi man kanskje slipper å gå inn i de ubekvemme detaljene, så har det ingenting å si. For det kan jo også være en sperre for noen. Ja. Og det... Så. Det rent, skal man si, måten som vi fungerer på, så jo alle disse fysiske detaljene i et annet felt enn det som vår underbevisste kroppsbevissthet får med seg. Og det jo derfor at kamp- og eller fluktresponsen så viktig oppi dette. At i det øyeblikk man ser en regning som man ikke kan betale, så starter akkurat samme respons som hvis man ser en tiger. Og det å forstå det i alle enkelheter, det befrier en fra det feltet som vi snakker om nå. At det likegyldig om det en tiger, eller om det en regning som ikke kan betales. Begge to skremmende, og for kroppen til å reagere på akkurat samme måte. Og det tror jeg at i samfunnet i dag så tenker man kanskje på traumer som for eksempel vold eller overgrep, eller man har krig, eller sånn helt sånn ekstreme ting. Men jeg vil jo, og det har vi jo snakket også om, at min sykdom alene var et traume, og jeg tror at mange... Ja, for eksempel økonomiske problemer som du drar opp nå, at det også kan være et traume for mange. Og jeg tror at mange ikke anerkjenner de litt mindre tingene i livet som traumer, for det er kanskje bare i gårsøgn et problem. Men hvor stammer problemet fra? Og det tror jeg mange ikke tenker over. Og så har man kanskje et gjentagende problem gjennom hele livet, uten at man tar tak i roten, og så får man kanskje besøk av luksusfellen, og så går det 3 år, og så man tilbake samme sted igjen, fordi man ikke har tatt roten av problemet. Og det derfor også jeg tenker at dette trengs ikke, man trenger ikke å ha et konkret traume i ordets, eller vår normale forstand, betydning. Men at det kan være bare dyptliggende problemer i måten man håndterer livet på, som kan bearbeides på denne måten. Og det føler jeg jo at det ikke bare dette med kreft eller vi har jobbet med, det jo et kjempebredt område som sammenlagt har gitt meg det jeg opplever som en veldig forløsning på mange måter. Ja, har du, hvis du tenker tilbake på de forventninger du hadde når du gikk inn i dette forløpet, hva var det? De var nok ikke helt i tråd med hva jeg fikk. Og det var kanskje derfor jeg også backet litt ut i starten, eller at det ble for tungt i starten. Fordi jeg hadde en eller annen idé om at når man jobber med traumer, så det mye samtale, og det altså man har en idé om hvordan det skal se ut. Og så det veldig annerledes ut, og så var det kanskje mer smertefullt enn jeg hadde sett for meg også. Jeg hadde ikke så mange forventninger, tror jeg. Jeg hadde jo ikke, på det tidspunktet, så hadde jeg jo ikke sett noe om metoden din. Jeg hadde ikke sett hjemmesiden din engang. Så jeg hadde jo kun den
enkelttimen vi hade haft som en idé om hur det skulle bli. Mm. Och så fortalte du självklart en del för vi startade också, men jag gick lite in I det med öppen sinne och öppna armar och så fick jag nog en liten smäll på oj, detta var faktiskt lite tufft. Detta gjorde lite ont. Är jag klar till att Och så tog jag där I starten hvor du sa nå må du ta ett valg, så tog jag det valget. Okej, vi gör det. Okej, jag bretter upp ärmarna. Och så hörs det när jag hör själv att när jag säger tufft så hörs det lite fel ut för vi sitter ju bara sånt som vi sitter nu. Allt har föregått genom Zoom. Det är ju inte någon fysisk utfordring. Det är inte någon det är ju inte vondt eller smärtefullt fysiskt. Jag har tränger inte en gång att fälla en tåre och likväl så är det är tufft att gå in och känna på en ting vi också har jobbat med är ju den fysiska kroppen och det är tufft att gå in och känna på för exempel ett organ som är sjukt och plötsligt uppdage hur sjukt det organet är. Det gör ont. Det är skickligt tufft att känna på att oj, här har jag potentialet till att bli ännu sjukare hvis ikke jag tar tag I det. Och det var en ikke et sjokk, men en jeg fikk nesten dårlig samvittighet over at ikke jeg har oppdaget før, for eksempel som et eksempel så har leveren min hatt det veldig dårlig, og det ble veldig tydelig for meg gjennom samtale med deg, eller gjennom vårt arbeid, og det å plutselig kjenne hjelper meg, jeg har oversett hvor tøft leveren min har det. Motsatt så ga det jo også mulighet til å gjøre noe med det. Och det är ju det jag har gjort. Men det är ju vondt att uppdage att du står I fara för att bli väldigt sjuk. Så på den måten svarte det inte till förväntningarna för det blev allt blev så tydligt för mig. Både det fysiska, det underbevisste, det mentala blev så väldigt tydligt för mig var problemen låg. Så på den måten svarte det inte till förväntningarna för det var mer uppklarande än jag var förberedd på. Ja, mer uppklarande. Mm. Men du hade en förväntning om ett land. Men att det skulle Ja, jag hade nog förväntning om mer att vi skulle I vart fall I starten för vi hade ju gått in I detta med födsel den ena timmen vi hade. Och det var ju en försmak på att gå in I tidigare liv och det var ju lite Det var nog där jag hade en större förväntning om att vi ska mer in I tidigare liv och det är ju något som tilltrekker mig och som jag liker att göra. Mm. Och så plötsligt skulle jobba med det fysiska här och nu. Mm. Det hade jag inte sett komma på den måten. Mm. Men det har nog varit det starkaste och det tuffaste kanske att göra. Mm. Mm. Och verkligen nu kom ju jag till dig för jag var väldigt sjuk. Så det är naturligt att man då också tar tag I kroppen. Mm. Men allikevel så hade jag en eller annan idé om att roten till allt ont ligger I tidigare liv. Ja. Och det är där vi ska jobba. Och så plötsligt skulle vi jobba här och nå med den stackars kroppen min. Så det blev nog lite kom kanske lite bak på mig att det var så mycket med den fysiska kroppen och hur gott vi fick tag I de tingene med den fysiska kroppen. Mm. Hur enkelt igår så när det var att få kontakt med för exempel levern då och verkligen säga att oj här står det dåligt till. Här är det I varje fall potential att göra något. Att det är liksom att man kan gå sig lite vill i dessa undersökelserna liv efter liv bakover utan att få tag I det. Som det handler om. Mm. Mm. Og jeg liker jo det som litt svevende og litt drømmende kanskje. Og kropp for meg har jo alltid, det bare noe som har vært her nede og som, ja, det funker, da fortsetter vi. Og plutselig skulle bli bevisst på den fysiske kroppen på en helt ny måte, det har vært en enorm gave. For det jo noe jeg nå gjør hver dag. Vad gör du varje dag? Jag snackar med kroppen min. Jag lyssnar till kroppen min. Och det hörs kanske banalt och tajt ut att säga si att jag snackar med kroppen min, men det jag har efter vart skönt, det är att
kroppen, hvert enkelt organ, hver enkelt celle har jo en frekvens, sender ut en form for beskjed. Og hvis vi bare undertrykker den beskjeden hele tiden, og det jo det jeg har gjort hele livet, ja, da lever den jo bare sitt eget liv da. Og så blir det en distanse mellom min bevissthet og det som vi kaller kropp da. Og det å plutselig kjenne at kroppen min sender signaler til meg som jeg har overhørt, og som har endt med at jeg har blitt veldig, veldig alvorlig syk, det var ganske skremmende. Og jeg prøver nå hver eneste dag å dels sende gode tanker inn til de forskjellige organene, og spesielt da, nå bruker jeg leveren som eksempel, for den har ikke hatt det bra, min lever har ikke hatt det bra. Så jeg prøver hver eneste dag å sende gode tanker inn til leveren, men også å prøve å kjenne etter, hva sier leveren til meg? Hvilke signaler er det den enkelte celle i leveren faktisk sender ut? Og det kan høre litt sånn rart ut kanskje for noen, men jo mer jeg har gjort dette, jo mer tydelig blir det for meg at sånn er det. Og det er en gave å kjenne. Så takk for det, Ole. Ja, og man kan si at den velfungerende kroppen, den merker man ikke. Det ikke noe smerte. Da kan man bare løpe maraton. Mens det der når man får vondt og må støtte seg for å reise seg eller må legge seg fordi man sliten, det der at man kjenner at det noe med kroppen. Men ja, da skriker jo kroppen høyt. Ja, og før det kommer til det punktet, så har kroppen sagt ifra. Og det den der opplevelsen av samtalen med kroppen som vi vant med å undertrykke. Veldig. Og det har blitt... Det er ikke noe sofistikert i det, det er bare at vi er i stedet for å vente til det bryter sammen, så i stedet for å vente til kroppen skriker, da kan vi lytte når den snakker eller når den hvisker. Det er bare at vi forsterker vår oppmerksomhet og lytter. Ja. Men vi har det jo så travelt i dagens samfunn at vi har ikke tid til å drive og lytte etter, og i hvert fall ikke etter hvisking, fordi det, ja, det blir jo overdøvet av all støyen vi har rundt oss hele tiden. Og den bevisstheten rundt at kroppen også hvisker, den tar jo tid å lære inn igjen. Når man har levd i mitt tilfelle i 43 år med overhøre hva kroppen sier, så tar det jo, det tar ikke 43 år å lære det igjen, men det tar jo tid, og den tiden må vi jo ta oss. Og jeg kjenner jo på meg selv også at det er ikke alltid jeg gidder å ta meg den tiden, for det er mye annet som lokker, og nei, men jeg har heller lyst til å ta meg noe å spise, eller lese en bok, eller høre på en podcast, eller se noe på TV. Ja. Men man trenger egentlig ikke å bruke så lang tid. Altså, et halvt minutt er jo mer enn ingenting i starten. Og jeg har jo startet der, at jeg har prøvd i bare et halvt minutt om gangen, og hvor jeg nå kan bruke mye lengre tid og faktisk få. I starten så gikk det også bare en vei. Det var kun jeg som jeg klarte stort sett bare å sende noe til kroppen. For det var hodet mitt som startet, ikke sant? Ja, ja, ja. Hvor jeg nå etter langtidsøvelse, og langtid var det, fire måneder siden vi startet, så det er ikke lang tid. Men hvor jeg nå kjenner at nå får jeg tak i hva kroppen sier. Jeg skal ikke påberope meg at jeg skal ikke påberope meg at jeg hører hva den hvisker enda. Nei. Men jeg tror jeg hører hva den sier. Og det er så kan man tenke at 4 måneder er lang tid, men det er jo ingenting i forhold til 43 år som jeg har brukt på å overdøve. Ja, som fører til at man en eller annen gang så må man gå til legen for å spørre hva som er. Og legen lytter ikke til kroppen han heller. Nei. Og min kreftsvulst rakk jo å bli 10 centimeter stor, og det er jo faktisk veldig, veldig stort, og kroppen hadde jo skreket, mer enn skreket, og allikevel så tok det så lang tid før de oppdaget den. Så
Så jeg tror at veien til min videre gode helse ved å lytte. Lytte, lytte, lytte. Og også gi. For jeg har jo heller aldri gitt noe til kroppen. Ikke annet enn negativitet I hvert fall. Og vært sur for hvordan jeg ser ut, og nå har jeg fått en rynke her, og en bilring der, og altså snakket veldig mye negativt til kroppen min da. Hvor jeg tenker at det en prosess det også. Men jeg skal gjøre mitt for at den ikke skal få mer negativt. Så, ja, kroppen din gladere da? Veldig mye mer glad. Og jeg opplever at den responderer fortere nå enn den gjorde I starten. For I starten, når jeg prøvde å sende kjærlighet, følte jeg at det tok lang tid før det faktisk nådde inn. Ja. Og jeg hadde en litt morsom opplevelse her for bare noen dager siden faktisk, hvor jeg går inn I kroppen, og så får jeg plutselig tak I bukspyttkjertelen min. Og det et organ jeg aldri har offret en eneste tanke. Og jeg plutselig får at den har det faktisk ikke så veldig bra. Og så begynte jeg bare å sende kjærlighet og omsorg. Og som om bukspyttkjertelen var et lite barn. Jeg prøvde bare å trøste og holde og vugge. Og dette skal vi fikse sammen. Altså prøvde å være sånn, jeg skal ta vare på deg. Og det gikk ikke mange minuttene før jeg fikk en helt annen følelse. Enn den smerten og sorgen jeg fikk da jeg gikk inn. Så jeg føler jo også at det går raskere jo flinkere jeg også blir til dette her. Så det litt gøy. Det jo bemerkelsesverdig at, jeg ikke helt sikker om det var på 70- eller 80-tallet, så fant man ut at man kunne gjøre alt mulig med sine ansatte, og ingenting hjalp så godt som oppmerksomhet. Høyere lønn, bedre stol, mobiltelefon, det var kanskje ikke der den gangen, men det som virkelig gjorde en forskjell, det var oppmerksomhet. Jeg holder jo en del foredrag om barn som pårørende, og det jo barn som har det vondt. Og en av de tingene jeg sier, det at man skal ikke undervurdere et kjærlig blikk, eller en varsom stemme, eller en hånd på skulderen. Og det jo akkurat det samme med meg selv, ikke sant? At jeg ser på meg selv med det kjærlige blikket. Og det har jeg jo virkelig aldri gjort før. Jeg har vært ekstremt kritisk til meg selv og min egen kropp. Og det tror jeg kanskje spesielt kvinner kjenner veldig på I dagens samfunn, at vi skal leve opp til en eller annen standard. Og det skal jeg slutte med nå. Det var feil. Det har jeg sluttet med nå. Og det kanskje også en ting I det her, at som gjør det lettere og mindre følelsesladet, at vi egentlig forholder oss til personen som en venn. At vi ikke personen, at jeg det åndsvesen som får lov eller har tatt bolig I denne kroppen. Og dette som høres sånn høytravende ut, det blir veldig praktisk når jeg med min bevissthet beskuer denne personen og kjenner etter hva denne personen strever med. Og som du sier, det kroppslige, man ser det utenifra. I det øyeblikk man trer et skritt ut av seg selv og betrakter seg selv og gir den oppmerksomhet som denne medarbeideren, denne kroppen, eller leveren, eller hva det nå at det en objektivisering. Det et objekt for min oppmerksomhet, som ikke egentlig meg. Og I det høyere grad man forbinder seg med denne kroppen og utvisker grensene, desto mer det jeg som lider. Mens det øyeblikk man oppdager, det faktisk kroppen min som lider under det feilgrepene som jeg gjør. Da kan jeg til og med få med lidenhet som ikke en selvmedlidenhet. Og jeg blir ikke revet med på samme måte av det som kroppen sliter med. Fordi det ikke åndsvesende ordet som sliter med dette, det egentlig kroppen.
Du hadde en veldig fin sammenligning på et tidspunkt med en bil. Altså, vi pleier jo ofte bilene våre bedre enn kroppene våre. Mm. Men og jeg, nå husker jeg ikke hvordan du formulerte det eksempelet, men, men jeg husker og tenkte, ja, det gir god mening. Fordi I, også I dagens vestlige verden I hvert fall, så ser vi, jeg jo kroppen min, men det der med å bli bevisst på, ja, men hvem egentlig jeg, hvem det som egentlig kikker ut av disse to øynene? Det kroppen min som bare kikker ut, eller det noe annet som har tatt bolig I kroppen? Og det å, en ting å forstå det kognitivt, men det å virkelig merke det, virkelig kjenne at ja, men jeg får lov til å være, jeg får lov til å være I denne kroppen, og da må jeg jo sannelig ta vare på den også. Denne kroppen jo et eget levende organ, egentlig et selvhelbredende organ. Men for å kunne helbrede seg selv, så må den få omsorg og næring. Ikke bare I kraft av hva vi spiser og drikker, men også emosjonell omsorg. Og det, det har vi jo på mange måter sluttet med, å, eller kanskje aldri begynt med, det vet jeg ikke. Men vi gjør det jo I hvert fall ikke annet enn å dra på treningssenteret og ja, sånne ting. Og det fint å spise sunt og trene og alle disse tingene som også tar vare på kroppen, men hvis jeg kun skulle gitt mitt barn mat og vann og kanskje en løpetur I bånd et par ganger I uken, så hadde jo ikke det barnet vokst opp og hatt det godt. Selv om kroppen var kanskje var sunn, så trenger hun jo, eller han, emosjonell omsorg, nærvær, kjærlighet, og det trenger jo kroppen også. Og det først nå jeg virkelig har blitt bevisst på akkurat det. Og jeg tenker at den bevisstgjøringen har vært altavgjørende for min videre helse. Så for meg, jeg opplever jo, det har jeg vel kanskje sagt til deg også, at jeg opplever jo at den jobben vi har gjort, eller du har hjulpet meg med å gjøre, den vil jeg nesten si har vært liv eller død for meg. For kroppen min har vært og fortsatt veldig syk og svak. Men jeg opplever at nå har jeg funnet nøkkelen. Og jeg har tatt et kvantesprang de siste månedene gjennom det arbeidet vi har gjort. Og det, ja, det oppleves som liv eller død for meg. Og da det kanskje verdt å si at, når vi begynte dette forløpet, så hadde ikke du diagnose kreft. Nei, det viktig å si, ja. At vi har ikke jobbet I forhold til kreft. Nei. Fordi at jeg ikke lege, og du ikke lege, og kreft egentlig ikke noe som hører med I mitt vokabular. Nei, og det tror jeg, det var viktig og veldig bra at du sa, fordi jeg fikk jo beskjed om at jeg hadde tilbakefall I høsten 2022, men det viste seg jo å ikke være kreft, så jeg har jo ikke på noe tidspunkt hatt kreft I kroppen mens vi har jobbet, men jeg har følt at jeg potensielt lett kunne utvikle kreft igjen, fordi jeg har jo hatt det. Ja. Og kroppen min, jeg har jo fryktelig mange senskader etter kreftbehandlingen, så kroppen min har vært veldig, veldig svak, og jeg jo fortsatt veldig preget av de senskadene. Og det vi kanskje har jobbet, eller det vi har jobbet mye med, jo også angsten for tilbakefall. Jeg har jo hatt veldig, veldig mye angst. Så det var bra du sa, kreft har ikke vært tema I det hele tatt. Jeg har jo ført dagbok, hvor jeg har skrevet ned hver eneste kveld på en skala fra 1 til 10, hvordan de forskjellige delene av kroppen min har fungert. Og ser jo at det har vært en klar forbedring på veldig mange av områdene. Mm. Et av de områdene hvor jeg kanskje føler at jeg har fått mest utbytte, det faktisk nervesystemet mitt. For jeg var så, jeg var veldig angst da vi begynte. Jeg var helt sikker på at det bare var spørsmål om tid før jeg kom til å bli syk og dø av kreft. Og det jo litt også derfor jeg sier at jeg føler at dette var liv eller død for meg, fordi det har endret seg så radikalt. Og hvor jeg nå, på bare 4 måneder, har gått fra å føle at det bare spørsmål om tid før jeg blir syk og dør, til jeg kommer ikke til å dø av kreft I det hele tatt. Jeg kommer til å bli gammel.
Och det är det betyder allt för mig. Och det betyder allt för kroppen min också, för det är klart att den märker den angsten jag har och självklart må hantera den på en eller annan måte. Och motsatt märker den också den roen jag har nu. Så därför kan jag säga att det har varit upplevelsen är att det har varit liv eller död. Och att de ting som vi ja angst det är kan man säga oförlösta konflikter och det är att veta att man är sjuk. Och kanske inte kan ställa med det själv och kanske inte riktigt har en läkestand som ger en trygghet som man tränger. Det är ju akkurat det som skapar sjukdomstillståndet. Och vår kräft ju bara är en av dessa många, oändligt många diagnoser. Och som visar helt tydligt hur läkevetenskapen bommer på några viktiga punkter. Vi har inte avhjälpa angst och stress som sjukdomsorsak. Men absolut. Det hörs ut som om det var ett vändpunkt i förlöpet. Jag tror att vändpunkten kom då du ställde mig frågan, vill du detta eller vill du inte? För det är lätt att säga ja till joho, detta hörs bra ut. Kom igen. Men om man faktiskt känner på oj, jag måste göra jobben själv. Ja. Det var inte någon quick fix. Då måste jag ju faktiskt ta ett uppgör med mig själv. Vill jag det? Eller sa jag bara att jag ville det? Och jag tänker väl att kanske jag sa att jag ville det för att jag självklart ville det. Men jag måste känna vad det innebar för jag kunde ta det ändliga valget. Och då jag hade gjort det, det var då det också begynte att gå framöver. I starten upplevde jag väl heller inte, jag ser i dagboken min att det stod nog lite sån i förhåll till jag har ju noterat varje enda dag, stod lite stilla. Och först då jag tog det valget, ja, jag ska göra jobben, så begynte det att känna. Så jag måste känna, jag måste smaka på det för jag kunde ta ett reellt valg. Så, og nå har jeg blitt, nå har jeg til og med meldt meg på kurs, for dette her jo så bra, så jeg har lyst til å lære det selv. Altså metoden din. Og den er jo overraskende enkel, denne metoden. Det kom også litt bak på meg, at oi, dette kan til og med jeg lære meg. Det synes jeg var veldig kult. Og det gleder jeg meg til. Og likevel så er det, når vi snakker om hva som må til, så har du akkurat påtalt det. Du må ha troen på at det går. Ja. Og så må du ha ork til å gjøre det. Det må en kraft til for å gjøre det. Ja. Ja. Og det skal sies at jeg var veldig, veldig kraftløs da vi startet. Og jeg har jo en av de tingene jeg har slitt veldig med etter kreftbehandlingen, det fatig. Og den har vært ekstremt stark. Så jeg var jo, altså, det var ikke mye mer enn den timen med deg jeg orket i løpet av en dag i starten. Og så utviklet jo det seg til at jeg langsomt orket å gjøre andre ting også. Og det var ikke fordi at det var så slitsomt å gå hos deg, men fordi at dagen min stort sett kunne inneholde en ting. Så ja, man må jo ha ork til å gjøre det, men jeg tror kanskje det ligger mer på vilje. Jeg må ville gjøre det som kreves. Jeg må ville kjenne inn. Og jeg må ville få den endringen. Fordi, som jeg startet med å si, det er en trygghet i det vonde også. Det er en trygghet i smerten også. Og man må være klar til å gi slipp på den tryggheten, eller den smerten. Og det har jo å gjøre med også at man identifiserer seg med hvordan ting har blitt. Og at når de ting løser seg opp, at man da kan plutselig oppleve, oi,
Hvis alt dette blir borte, hva jeg da? Og det handler om å vite, jeg vet hva jeg har, men jeg vet ikke hva jeg får. Ja, ja. Mm. Mm. Men jeg kan med hånden på hjertet si at det jeg har fått million ganger bedre enn det jeg hadde. Mm. Mm. Men altså at det har gått over en tid, mm. at du har kunnet kjenne etter. Det holder jo ikke med en time når man skal gjøre et sånt arbeid. Mm. Og det skjønte jeg jo ikke i starten, sånn som jeg skjønner det nå. Selv om vi snakket om forløpet og hvor mye som skulle til og sånn, så handler det jo om å erfare det. Og jeg tenker at hadde jeg visst det jeg vet nå, så hadde jeg jo lett gått inn i et sånt forløp for lenge siden. Men... Men det at man ikke vet hva man egentlig får ut av det, det er jo det som ofte stopper en fra å gå inn og forplikte seg til et sånt forløp. For det et langt forløp, og det et kanskje tungt forløp også, men jeg kan i hvert fall, jeg kan jo ikke si hva andre får ut av det, men jeg kan i hvert fall si at dette hadde jeg gladelig gjort en gang til, fordi det har vært så enormt stort utbytte. Og så det altså det at hvis man tar en og en time, ikke det samme. Nei. Og det er jo også litt det jeg kjente på, at den ene timen vi hadde i starten, den var veldig fin, men den ga jo ikke det samme som det lange forløpet og den strukturen vi hadde over tid, og det målet vi hadde over tid. Så jeg tenker at en og en time, det er sikkert veldig bra, men hvis man har mulighet, så tenk at dette er, hvis du har brukt x antall år på å komme dit du i dag, så det verdt å bruke 3 måneder på å snu det til noe bedre. Mm. Yeah. Eller hvor lang tid man nå trenger da. Mm. Yeah. Mm. Det var jo veldig langt på vei etter de 2 måneder. Ja. Yeah. Så det var liksom, hvis jeg skal si det, at den 3. måned ga deg veldig mye selvtillit. Ja. Yeah. Og glede. Ja, jeg helt enig. Det var en bonus. Ja. Mm. Mm. Den siste måneden var mer en bonus, hvor jeg, og helt på slutten der, så kjente jeg jo nesten litt sånn, å nei, skal vi gi oss nå? For det har jo vært, nei, det har vært veldig berikende, enormt berikende, og også bli kjent med deg og metoden, og se den utviklingen jeg har vært i, og kjenne det på egen kropp, det, ja. Jeg har fått, igjen, liv eller død, altså livet har blitt snudd litt på hodet, og så syns det jo ikke utad. Jeg ser jo ut som meg selv, det jo ikke noe som endret utad, men jeg kjenner på en sånn enorm endring innad. Og det, jeg tenker jo at det speiler seg sikkert utad allikevel, men rent fysisk så jo ikke annerledes. Så, ja.